har du mulighet til å komme til Grøtterudveien 25 med en gang. Her er det haugevis av politi. Jeg ble vekt i dag at de borer hull i døra mi og skal ha meg ut. Nå har de tatt bikkjene mine. De står her og skal ha meg til å komme ut. Kan du ta med deg videoen og komme? Så nå skal de ha meg til å pakke. Og de står og låser her. Det står tre digre politimenn her. Det er én med ørlopp. Og det er helt forferdelig å ringe til han advokaten du har kontakt med, hvis du kan det. Altså det er helt fryktelig dette her, altså. Ja, det er forferdelig. Ja, det er forferdelig. Men da kommer du, og da grøtter du veien 25, for jeg får antagelig ikke brukt telefonen. De er helt sprø her. Nå tar jeg damemennesketelefonen, og det står her med handsker og batong og skikkelig uniform her. Ja. Og jeg står og smiler til og med, gjør jeg faktisk, enda så alvorlig situasjonen her, og du vet hvordan dette her er. Ja. Men da... Legger du for selv, eller skal jeg legge på? Du hører hva han sier? Ja. Ja, du hører hva han sier, at jeg må legge på, så legger du på. Ja. Ja. Okay. Men da grøtter du er en 25, ikke sant? Ja, nå er jeg. Da kommer du med en gang. Så kommer jeg med en gang. Du tar ikke av tiden, for det er litt stil å kjøre, men jeg kommer. Jeg bare ut der. Ja, det er full fart. Ok, fint. Hei. Ok. Ok. Ha det. I dag har det altså skjedd det som jeg trodde ikke var mulig kunne skje i Norge. I løpet av 2,5 timer på formiddagen i dag så ble jeg kastet ut av politiet. Det kom politibil fra Sande, fra Kongsberg og fra Drammen hit. Det kom låsmed, det kom megler fra Kongsberg, og det kom en namsmann fra Kongsberg. Og det var mannsterke politifolk her, og de ga meg kort tid og måtte flytte ut på. Jeg fikk ikke engang hente med meg de klærne jeg skulle, så de kastet meg ut barbeint i et par joggesko. Eller ikke joggesko, men tresko. I dag, og det er ikke særlig mange varmegrader rett og slett, og blåser fryktelig. Og når jeg ikke fikk gå ned kjelleren etter klær, så la jeg meg ned på gulvet. Jeg tenkte, det går ikke an. Og de dro meg utover. Jeg fikk kjempesterke smerter i ryggen igjen, sånn som med nerveutstråling. Jeg kjenner jo det der igjen, og hadde ikke noe følelse i venstre bein. De dro og sleit i beinet mitt, og jeg lå her i lang tid på trappa. Heldigvis hadde jeg smertestillende, så jeg fikk tatt to Paragin Forte, og måtte ligge her lenge for å klare å komme meg opp ved hjelp av naboen. Og fikk lagt ned en madrass her, og her ligger jeg altså. Ja, naboen vil jo selvfølgelig skal ringe etter ambulansen, men det tør jeg jo ikke. Jeg stoler jo ikke på noen her etter hvert, og jeg ringte til fastlegen min, og fastlegen kunne ikke snakke med meg, han hadde så mye å gjøre. Jeg ringte til advokater, og advokatene har også så mye å gjøre, og de skjønner ikke hva ting dreier seg om. Altså, dette her er dagens samfunn. Jeg har jobbet 40 år i helsevesenet med å hjelpe andre folk, og her ligger jeg. Jeg er helt i sjokk. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg gir helt opp. Jeg fikk hjelp her. Med eksmannen min er jo her, og har hjulpet meg å bære ut permer og skrivesaker, fordi jeg låste av huset, som dere ser. Hengelåsen her. Jeg fikk streng beskjed om at hvis jeg prøvde å komme inn, så det var helt forbudt. Og jeg fikk ikke noe greier. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg, og ja, her ligger jeg da også, rett og slett. Det er egentlig det. Her ligger jeg. Så og bikkjene hadde de bestilt ja, to Newfoundlandshunder, og dem hadde de bestilt en bil til og skulle hente, men heldigvis sa naboen at hun skulle ta dem. Og ta kattene da. Jeg er helt... Nei, jeg gir opp. Det er... Jeg skjønner ikke dette her, rett og slett. Jeg er helt rådvill. Ja, da må jeg si hva har virkelig skjedd i dag. Det har jeg virkelig opplevd, at å bli kastet ut av huset.
Og en dame her med dårlig rygg, ryggskade, ekskona mi, ble tatt med makt når jeg bare skulle i kjelleren og hente noen sokker og sånn, så stoppet jeg og sa at nå er det nok. Hun ble tatt med rå makt, brutalt, og kastet ut her, og hun ramlet sammen med smerter i ryggen og ble liggende på trappa. Og ja, da var jobben deres gjort. Noe mer... Og bare fikk beskjed om at det var straffbart å bevege seg inn i huset igjen. Det er det, ja, mest... Og jeg ringte til legen etterpå, fikk ikke hjelp. Utidige og brutale, nei. Hjelp er det jo ikke å få noen stand, for det offentlige har jo mange hoder som jobber sammen, tydeligvis. Så... Og da jeg prøvde å ta bilder av sekvensen her, av situasjonen, så holdt de handa foran og dyttet meg ut gjennom grina. Og sa at det måtte ikke lage vanskeligheter for dem. Vanskeligheter for dem? Ja, sa jeg faktisk det. De prøvde å si at det skulle være vanskeligheter for meg også, men korrigerte. Og ja, det var laget kvalm for dem. Så de gikk etter meg ut gjennom grinnet her, dyttet meg ut gjennom grinnet og holdt handa foran kamera og sa at det var veldig lite samarbeidsvilje. Så jeg har ikke rare rettigheter. Men jeg har en del, fikk tatt noen bilder og fikk tatt opp en del lyd. I dag har vi vel, er det 25. mars, og jeg har vært oppe og gått i natt igjen som vanlig, for det er jo det på grunn av ryggesmertene mine, etter en yrkesskade i 2006. Og ja, jeg er utdannet sykepleier-homeopat, anestesisykepleier-homeopat, og det vet jo sikkert de fleste nå. Men i hvert fall, i dag tidlig så ble jeg vekt av at det sto at det bråka i døra her, og det viste seg at det var noen som bare hørte i døra og holdt på å styre ut der. Jeg så ikke akkurat hva de gjorde, men jeg sto på antasje, så jeg åpna jo vinduet står oppe der, men jeg brøla ut henne, stod noen mannfolk der, og de sier at de skulle inn. Og jeg ba de jo fjerne seg, men det ville de ikke gjøre. Og de hadde altså borret seg høl i døra her, og det var da politibiler fra Kongsberg, for nå er jeg det hjemmet mitt i Kongsberg, ja, han eksmannen min har klart å få koblet på strømmen og betalt strømmen her igjen, for jeg klarte ikke bo oppe i Renneby nå midtvinters, på grunn av i fjor vinter så var jeg jo snødd inne, og jeg har jo ikke penger til mat, jeg har jo ikke hatt en krone fra Nav nå på, ja, fra februar i fjor, og Ja, i hvert fall så sto de mannsterke her, og de sto og lo til og med, altså folk sto og lo og sa at de syntes at vi tydeligvis oppførte oss helt håpløst, og de sa sammen, det var jo fint vær da, de fikk jo være med på mye rart, og jobben deres var jo ikke kjedelig, og de sto og snakket sånn ute. Og så heldigvis så kom naboen, og hun har hørt enda mye mer, og fikk i hvert fall snakket med dem, og de... Ja, jeg snakker sikkert usammenhengende, men jeg klarer ikke snakke sammenhengende. Jeg er helt slått ut, rett og slett, og jeg ville jo ikke bli kastet ut. Og det var til og med en megler fra Kongsberg som møtte opp her. Ja, jeg er helt sjokkert over politi og megler og låsmer og alt, ikke sant? Det var en periode så var det 6 biler her. Det var 1 sivil politibil, det var 1 megler, det var 1 låsmed, og det var 3 uniformerte politibiler.
Og der skal de komme ut og kaste ut en gammel kjæring på 63 år. Og så ringer jeg til advokat, og advokaten som skal nå, vi skal ha en rettssak mot KLP nå i 22., 23. og 24. april, og spurte om de kunne snakke med de, og da høres det ut som, altså de vet jo utmerket godt hva den saken dreier seg om, og det høres ut som det kommer som julekvelden på kjæringa. Altså det er jo kjeltringer disse advokatene også, og de sier at de får ikke gjort noen ting, og de har liksom ikke den saken, og hva slags sak er det de har da? Altså det er ingen som kan hjelpe meg, etter hvert når jeg var dratt ut over dørstokken her av politiet, og dyttet og sparket på og holdt på, så og hadde jo så vondt i ryggen at det var helt forferdelig. Heldigvis så fikk både mannen min og jeg og naboen har vel også tatt noen bilder, tror jeg. Og hvordan de holdt på her, og ja, jeg er helt oppgitt, ja, altså, og her ligger jeg, altså, det er ingen som vil hjelpe til i det hele tatt, altså, jeg ringte jo han, Jostein Berntsen, på Husebyskogen, medisinske senter, og spurte, snakket med kontoret, og ba om å snakke med han, og sånn, han vet jo situasjonen min, og lurte på ja, om han kunne i hvert fall snakke med meg og høre noe, så får jeg beskjed om at jeg får bare ringe legevakta, og så, jeg er helt oppgitt, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, rett og slett. Så hadde de sagt til naboen, i hvert fall politiet, at de skulle kunne komme inn gjennom noen dager og pakke med resten. Altså, og jeg vet at jeg har et hus oppe i Rennebu. Der fikk jeg mail fra en politi der også. Der har han vært og hengt sånne utkastelsesordre på døra. Så vi må jo opp dit og få tak i de. Men for det første så er det vel snødd inne, så kommer vel ikke dit. Og med den ryggen min også, så vet jeg ikke hva som skjer. Jeg gir helt opp, og jeg vet ikke hva jeg har gjort for noe gærent, altså. Jeg er helt slått ut, rett og slett. Jeg vet ikke om jeg orker å si noe mer. Nei, altså det går vel til helvete. Nå har jeg alle fått pakket bilen, og jeg har dopet meg enda litt mer, så jeg har klart å pakke kjøleskapet og fryseboksen, for å si det sånn. Og så, ja, så tror jeg bare jeg må legge meg litt nå bare, og så tror jeg vi må bare reise, for jeg orker ikke ligge her i natt. Altså i uthuset, det går ikke. Jeg klarer ikke, rett og slett. Sånn er det med den saken, så vi kjører, ja, vi begynner å kjøre oppover etter hvert, bare når jeg får ligge litt grann. Ja, jeg vil gjerne takke alle som har støttet meg, så det er flere som har ringt her og sånn, men det er du. Det er så fælt at jeg har kastet bort hele livet mitt på hjelpe andre folk, og så blir jeg behandlet sånn. Og jeg tenker på hun der unge jenta fra Sanne, og politidama, og alt det, som var så frekk, og han namnsmann fra Kongsberg, som heter Robert, eller Roger, eller altså, ingen av dem har lest papirene mine. Det er helt forferdelig, men tusen takk for all støtte det varmer. Men dette her tror jeg ikke, hverken jeg, eller sånn, eksmannen min, ja, det er litt, vi klarer ikke, tror jeg, rett og slett. Så, jeg er ekstra glad i naboen min, Monika, og Dag Henning og sånn, som har hjulpet oss så mye med mat,
hjelp oss i dag og redda bikkene fra å bli sendt bort. Jeg vet ikke, jeg er helt utkjørt. Jeg har så vondt, og jeg tør jo ikke gå til lege, ikke sant? Jeg tør jo ikke, de er jo så falske. Og han, Jostein Berntsen, som er fastlegen, men vil ikke snakke med meg i dag, altså det er så rått. Og hun tusen skal kjøre, ja, du, han er i Lone, da, advokat Lone i Oslo, har ikke lest papirene mine, har ikke, kommer og sier at, ja, men har du ikke betalt av meg? Nei, jeg har jo ikke det, for jeg har ikke penger, og det visste de jo, men de bryr seg ikke, og han skal ha med meg retten mot KLP. Altså, jeg er helt sjokkert, ja, altså. Jeg orker ikke mer, beklager, altså, jeg klapper sånn, men jeg har ikke mer å gi. Nei. Kirsten? Jeg har ikke mer å gi, altså. Jeg er helt ødelagt. Kirsten? Hva trist det skulle ende sånn. Men sånn er det, ja. Ta så be mann, gubben din, om å kjøre hit. Så skal jeg ta så gå opp i, gå ut i boden, og så skal jeg hente luftmadrassen, og så skal jeg pumpe opp den, så kan dere være her. Ok? Ja, jeg, takk for det, men vi gjør ikke det når vi er nå. Prøver vi å komme oss opp, og jeg orker ikke. Jeg vil bare... Er det ikke langt bare, opp for nå i natt, da? Jo, men jeg må ligge bak, og nå har jeg dopet meg med så mye paralgin fort, og bare komme seg igjen. Det er bare å komme seg igjen. Altså, vi har en 10 timer foran oss, men det må bare gå som jeg kjører innom en legevakt hvis det ikke går, for jeg stoler jo ikke på noen leger her i Kongsberg og Drammen og sånn, ikke sant? Og selvfølgelig er det ikke Trøndelag, for de kommer jo bare, det er jo helt forferdelig, men altså sånn er det. Og jeg er jo ikke paranoid, det er bare sånn det er. De er ikke tilregnelige, og folk vet om det, men det er ingen som bryr seg. Altså det er ingen som bryr seg. Det ser de jo på Facebook, ikke sant? Altså, de bryr seg om meg, men du ser jo de som kan gjøre noe. Arbeidsministeren vet jo, han Robert Eriksson vet jo om det. Og jeg, hadde jeg vært i en vanlig fall, så hadde jeg sittet og skrevet mail til han justisministeren, ikke sant? Men sånn er det ikke, men jeg er veldig glad. Jeg takker bare alle som støtter meg, og så får vi bare, jeg må bare opp og prøve å se om jeg klarer dette her. Vi vet ikke om vi klarer dette her, vi nå rett og slett, altså. Nei, men jeg får si sånn at jeg gir meg ikke på den saken her nå. Nå kommer jeg til å gi full gass på den her også. For dette. Ja, jeg er veldig takknemlig, Vidar. Du har gjort så masse. Jeg hadde hatt penger å kunne betale deg skikkelig. Du har vært gull verdt, altså, men jeg håper det. Kanskje en dag hvis jeg overlever dette her, men jeg vet ikke riktig. Det er altså den behandlingen jeg har fått i dag av politien, og den dro meg over dørstokken og ødela ryggen min igjen. Altså, jeg har ikke hatt så vondt siden 2006 som jeg har nå, det sier en hel del, for jeg har vondt hver eneste dag. Det er helt... Jeg blir helt matt, og jeg tar jo ikke smertestillende til vanlig, for jeg kan ikke få dra tabletter, men nå har jeg vært helt nødt til å spise en hel haug i dag, altså. Sånn er det. Tenk meg, altså, det er, tenk at NAV kan holde på sånn, og de folka, altså, og de kommer. Det er, tenk på det, jeg er 63 år gammel kjæring, og det kom her 6 biler i dag, ikke sant? Nei, det er gått helt av hengslene, altså. Og så tenk, politiet har ikke lest, saken som han fra Drammen som Jarle snakket med. Han ble lang i maska når han hørte hva det var for noe. Altså, hva slags verden lever vi? Jeg ble helt tom på ord. Jeg hadde hørt det meste før, liksom, men dette er sånn som amerikanerne sitter og forteller om hvor jævlig det har blitt i staten, liksom. Og nå ser jeg det skjer her i Norge, liksom, og liksom, det er litt skremmende, liksom, for dette så jeg for 3-4 år siden i staten, ja. Så nå er det her også. Ja, og jeg har flyttet det. Ja. Og at sjefen Fossland, hvis nok, som var her fra Kongsberg, en som hvis nok er høyt oppe i politiet i Kongsberg, en leder der, hadde snakket med Monica, hun hadde fortalt hvordan det var, at vi ikke hadde mat, at hun hadde kjøpt mat til oss, at vi er jo separert, men vi må bo sammen. Jeg kan jo ikke klare meg, ikke sant? Jeg har jo ikke penger, jeg kan jo ikke klare meg ellers i det hele tatt. Og,
Og han, så ser han overrasket ut. Altså, han har ikke sjekket det. Jeg har sendt videoen du laget av meg. Jeg har sendt en namnsmann i Kongsberg. Og jeg har skrevet brev, og jeg har sendt det til Kongsberg tingrett. Jeg har sendt det til Sør-Trøndelag tingrett, og Frostating lagmannsrett, og Hedemarken tingrett, og hele pakka, ikke sant? Og de gidder ikke se på det engang. Altså, de gidder ikke. Og han der Robert Eriksson, som skulle liksom være så fin Fremskrittsparti, som skulle ordne og styre, og nå skulle det bli orden på det, har ikke gjort en damn shit. Altså, hva gir du meg? Det er selv om jeg ikke spiller ingen rolle hvilke farge det er, spør du meg, altså. Nå får Erna Solberg gå inn og gjøre noen ting, og... Men så jeg har bilder av ansiktene på en del av de politifolka og sånn, så vi skal sende dem ut. Og han megleren, han skal få navnet på, han skjulte seg bak store stolbriller og sto og flira og flåsa og lo. Tenk noe sånn skal selge huset mitt, han synes det er festlig, vet du, han synes det er morsomt å selge huset til sånn gammel dame, ikke sant? Det er, jeg gremmes, altså. Ja. Fy søren, og står og kritiserer oss og ber oss oppføre oss, ikke sant? Og vi er så fortvilet som bare det, altså det er... Nei, jeg har ikke ordet, altså jeg er helt gående. Jeg vet ikke om jeg klarer dette her. Nei, fy søren, for noe folk, altså. Og så går alle sammen og sier, ja, vi gjør bare jobben vår, skjønner du? Så sier jeg, nei, dere gjør ikke det. For dere behøver ikke gjøre den jobben hvis dere ikke vil, for da må dere finne en annen jobb, og sånn er det. Altså, jeg er så lei av sånne idioter som sier at vi gjør bare jobben vår. Jeg har gjort jobben min mange år, men jeg har jo ikke holdt på sånn med folk. Og jeg husker når jeg jobbet på AMK, så husker jeg politiet. Mange av dem var jo ikke akkurat de skarpeste knivene i skuffen, det må jeg få lov å si, altså. De var relativt enkelt møblert, men det er sikkert mange som er ordentlig av dem også. Men de som var her i dag var søren ikke det. Altså, tenk noe så simpelt i dag, altså. Jeg er helt sjokkert. Åh, fy flata så videre. Nei, jeg skal forgylle deg en dag, altså. Jeg håper at hvis jeg overlever dette her, så håper jeg får en erstatning, så skal du jammen få en virkelig, virkelig bra betalt, altså. Jeg håper at du skal få det fint, jeg, så du kan bare reise til syden i faen i hele Norge, gi fingeren, og nå kjøpte jeg meg en kåk i syden, solgte alt i Norge, bare koser her og glemte ja, det. Ja, ja, jeg visste da, jeg kunne tenke meg å kjøpe meg noe i Nord-Italia og bodde der, det hadde jeg virkelig hatt så lyst til, altså, egentlig. Ja. Jeg synes du gjør en bra jobb, men det er bare så synd vi ikke har penger til å betale deg, vet du, det er fryktelig. Også, men folk skjønner ikke, altså, mange av de vennene mine, vet du, de har jo levd relativt som streita fireliv, ikke sant? De kan ikke vente at folk skal skjønne hvordan det er. Det er bare, du må oppleve det. Ja. Jeg tror du er nødt til å oppleve det, for jeg kan godt si at jeg hadde ikke trodd at det kunne være så ille hvis jeg ikke hadde opplevd sånt i dag. Altså, jeg hadde ikke trodd at det var mulig, altså, rett og slett. Men det tror sikkert du, da, for du har jo opplevd så mye. Men jeg hadde ikke trodd at det var mulig. Jeg har levd et sånt liv før, ikke sant? Jeg trodde ikke folk var så onde, rett og slett.